Du er my sunshine. Vent, jeg ser den kraften. Ja, en gang til. Du er my sunshine. My only sunshine. You make me happy. Balt Sylvester. Mannskjønnskjøn. Bondovich og Nart. Men du kan kanskje ha tid til varslet veldig nok. I couldn't miss her. Please come and take my sunshine away. Lukt, jeg har fått tid til varslet. Ganske bukslig. Det skjer ikke jeg skal si hvor man har på ham. Vi ser lose gå, he? Ja, nei, det finner ikke på kald vind. Aha. Oh, jeg ser det. Så, jeg... Nå... Bitte litt nøyre, da, så... Ach, da. Jens! Å, oh, slutt! Oh, yeah. I love you, how much I love you. Please take some sunshine away. Av nett så frø. Jeg tror ikke frø, det kan slås ikke. Du bist mein sunshine, mein eigen sunshine. Du machst mich glücklich, mein Himmel grau sind. Sie wissen nie mehr. Jetzt gibt's Vogelfutter. Boiki, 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 boiki.